I året 2000, så, det var før jeg tok inn i klosteret, så bodde jeg noen måneder i Paris, hvor jeg holdt på med et forskningsprosjekt. Og da leide jeg et rom hos dominikanerne der, i Faubourg Saint-Honoré, så jeg bodde under samme tak som frater Per Klingberg og pater Thomas Pettfar, som jo er gamle Oslo-boere. Men eldstemann i huset den gang var en dominikaner som het Jourdain Bonduel. Han var nesten 100 år gammel, men helt alert og leste systematisk alle de nye bøkene som kom inn i biblioteket. En sympatisk institusjon der i huset er at de har i kjelleren en slags ungdomsklubb med en bar som er åpen i helgene. Og der, en lørdag, så hadde de invitert Per Bonduel til å snakke om sitt liv. Hans familie er eier av en stor hermetikkfabrikk i Frankrike, så det er et velkjent navn. Så jeg husker innlegget fikk nesten uunngåelig tittelen «Ordenslivet konserverer godt». Og han snakket flytende og vittig om sitt lange liv, om kirken, om ordenen. Og etterpå så var det mulig å stille spørsmål. Og spørsmålene var gode. Jeg husker det var en ung fyr som spurte med det samme. «Mon père, hva gjør man for å bli lykkelig?» Og han svarte, da må du etter grundig ettertanke velge en retning for ditt liv og følge den, som er et godt råd. Etterpå, og som sagt, han var 97, tror jeg, eller noe sånt, så var det en som spurte, «Mon père, avez-vous peur de mourir? Er du redd for å dø?» Og da lyste hans ansikt opp i et stort smil, og så sa han, «Men no?» Og han fortsatte, «Det er ingenting som er vakrere enn en kristen død.» Og så sa han noe som for meg ble en slags revolusjon, for det var et perspektiv jeg aldri hadde tenkt med. Men han sa, «Min død vil være min siste og bestemmende kristne handling.» Og det å tenke seg døden som en handling, som noe bevisst, og ikke som noe som bare skjer, en slags skjebne, blind, iscenesatt av mannen med ljåen, var for meg en slags åpenbaring. Og jo lenger jeg lever, og jeg har sittet ved en del dødsleier, jo mer er jeg overbevist om at det er sant. Og han døde kort tid etterpå, bare noen måneder etterpå, akkurat sånn. Og det er et vitnesbyrd jeg alltid har vært veldig glad for å ha kjent. Et grunnleggende tema i Det nye testamentet er satt av utropet «Død, hvor er din brodd?» Og de av dere som kjenner Brahms' tyske requiem, vil huske den ekstatiske formuleringen av nettopp det verset der, som jeg tror står for noe veldig sant. Vi tenker oss ofte kristendommen, det nye testamentet, evangeliet, som en slags dialektisk spenning mellom synd og frelse. Og ikke minst vi som kulturelt er betinget av reformasjonsdebatt, har veldig lett for å tenke oss det som det definerende rammeverk. Og det er for så vidt sant, men jeg vil hevde at et enda mer grunnleggende rammeverk, en enda mer grunnleggende dialektikk for oss som kristne, er spenningen mellom liv og død. Det er en modell som gjelder også for det kirkelige og for det sakramentale livet. Ignatius av Antiochia, en av de apostoliske fedre, etterkommere av apostlene som hadde kjent Johannes evangelisten, omtaler eukaristien som «pharmakon athanasias», som et udødelighetens legemiddel.
Og det som slående i den formelen der, at sykdommen som sakramentet helbreder, først og fremst døden. Og døden, det vet vi fra Paulus, syndens sold. Så eukaristien, messefeiringen, messeofferet, står for utfoldelsen av vår frelse. Hver gang vi feirer messe, det alltid veldig slående etter elevasjonen, så minnes vi Jesu død, hans oppstandelse, hans himmelfart, og vi venter hans hjemkomst. Så det hele Kristi mysterium som til stede der. Og helbredelsen som eukaristien bringer ikke et banalt kurbad forfrisket av varme håndklær, essensielle oljer og honningte. Og det skal vi huske, at vi ikke gjør eukaristien til kos. Ei heller skal vi redusere den til en ufarlig og personlig privat devosjon. Messeofferet om å få bli en støtesten som tuftet på Kristi mysterium i sin helhet. I det brevet til Efeserne så kaller Ignatius eukaristien pharmakon athanasias, udødelighetens legemiddel, rett etter at han har lovet å sende Efeserne en videre avhandling som skal handle, sier han, om ordningen som åpenbares i det nye mennesket Jesus Kristus i forhold til hans tro og hans kjærlighet, hans lidelse og hans oppstandelse. Og et blikk på eukaristien som snevrere enn som så, åpenbart utilstrekkelig. Dette store sakrament, vårt kristne livs kilde og høydepunkt, som det andre Vatikankonsil insisterte på, gitt oss for å muliggjøre en ny eksistens i Kristus. Ved å ødelegge døden, ved å tilgi synd, og ved å åpne for det evige liv. Ikke bare som noe fremtidig, men som noe virkelig og present her og nå. Det Kristus tilbyr oss i kirken, og ved sakramentene ikke minst, inkorporasjon, bokstavelig talt, i hans eget liv. Hans eget liv som han utøste for vår skyld ved å bli, lydig inntil døden, døden på et kors. Brevet til Filipperne, ikke sant? Så eukaristien helbreder, har vi sett. Men en eukaristisk helbredelse opererer på helt andre premisser enn hippokratisk helbredelse. Denne verdensmedisin legger opp til å bevare liv, og Guds lov for det. Udødelighetens legemiddel forbereder oss på å gi våre liv. Det være seg ved en særlig vitneshandling, som i bekjennernes og martyrenes tilfelle. Det være seg ved enden av et fullført liv, sånn som det gikk for kjære gamle pater Bonduelle. Ignatius av Antiokia stimulerer oss videre til ettertanke. Et utsagn fra et av hans andre brev, et litt senere brev, det til romerne, setter det han sier om udødelighetens legemiddel i perspektiv. På det tidspunkt martyriet veldig nær. Dere husker Ignatius skrev disse epistlene mens han vandret mot Roma, hvor han skulle utsettes for de ville dyr i forum. Han hadde fått en dødsdom. Og han ber i dette brevet, menigheten i Roma, om ikke å stå i veien for det. Om ikke å stå i veien for hans vitnesbyrd. Og han sier noe uhyre paradoksalt. Han sier, tilgi meg, brødre, men forhindre meg ikke fra å leve. Ved å redde meg fra det som venter. Begjær ikke min død, sier han,
ved å forsøke å skaffe det sånn at jeg overlever. Overgi ikke til verden en som ønsker å høre Gud til, og bedra ham ikke med ting av denne verden. La meg ta imot det rene lys. Og så kommer det noe som er helt storartet, for han sier, når jeg kommer dit hen, da skal jeg fullt og helt bli et menneske. Ekei paragenomenos antropos esomai. Når jeg er nådd dit hen, så blir jeg antropos, da blir jeg menneske, da vil jeg ha nådd mitt fulle mål. Ignatius, den trofaste biskop, som gjennom et langt liv hadde formidlet sakramentet med sånn sjelstyrke, uttrykker seg klinkende klart. Hans sårede menneskenatur vil bli fullt helbredet kun når han i fellesskap med mesteren overgir sitt liv som en offergave i fullkommen tillit i forening med Kristi offer for verdens frelse. Det er en bekjennelse hvor i vi alle finner et edelt forbilde, et uttrykk for vårt dypeste kall og for det som er vårt livs mål. Ja, da har jeg sagt det vesentlige. Og min hensikt for i kveld var egentlig å rapsodere over denne korte teologiske innledningen ved hjelp av et kunstverk. Og det jeg hadde tenkt å gjøre var å se på John Henry Newmans dikt The Death of Gerontius, som er i scenesettingen av et dødsleie i tro, for så kanskje å vurdere hvordan det verkets tematikk utvikles i Edward Elgars tonesettelse, oratoriet som han skrev på grunnlag av Newmans dikt. Og det ville ha vært en høyst interessant og en vakker ting å gjøre. Og vi ville her ha tilbrakt en lun kveld sammen med levende lys og sang, for etterpå å gå hver til vårt fredelig. Men jeg har bestemt meg for å gå i en annen retning. Som jeg har sagt, vi skal passe på å ikke ufarliggjøre Kristi offer. Og vi skal også vokte oss for å estetisere det tema satt for i kveld, livet og døden i Kristus. For all del, det er vakre motiver. Og gjennom en lang kristen historie har de fått fabelaktige uttrykk. Men vi skal huske at når vi snakker om livet og døden i Kristus, så er døden i en sånn sammenheng ikke bare den organiske død som inntreffer når hjertet opphører å slå. Vi lever også, og det er fryktelig, med muligheten for sjelens død. Vi er oss bevisst her og nå at kirken som kropp bærer dype sår. Og jo mer jeg tenkte på det, jo mer tenkte jeg at jeg kan ikke unnlate å snakke om dem. For Kristus, skal vi huske, kom for å frelse verden sånn som den er. Helt illusjonsløst. Ikke en slags idealisert eller tilgjort verden. Og hans frelsesverk omfatter også vår nåværende virkelighet. Vi må betrakte den virkeligheten, hvor ubehagelig det enn kan være, i lyset av hans offer. Og vi må så vurdere hva vår oppgave er som lemmer på hans legeme, hvordan livet kan få seire over døden nå, hvor vi ofte kan være fristet til å tenke at døden har et aldri så lite overtak.
I de siste par uker har jeg holdt på å lese Sauvé-rapporten om misbruk i den katolske kirke i Frankrike i løpet av de siste 70 år. Det er et emne vi alle, forståeligvis, helst ikke tenker på. Fordi det er så grusomt. Og enhver som har kjent et offer for misbruk i en hvilken som helst sammenheng, vet hvor uhyre ting det er snakk om, og hvilke spor det setter. Den ubønnhørlige opprullingen av misbruk, den tilsynelatende uendeligheten av det hele, kan synes mer enn vi orker. For meg personlig så er dette et trauma som egentlig har ledsaget hele mitt vigslede liv. Jeg trådte inn i klosteret i England i 2002, akkurat da historiske tilfeller av misbruk begått av geistlige, deriblant også munker, ble offentliggjort så hyppig og så grundig detaljert i Storbritannia, at jeg lenge levde med en slags kontinuerlig svimmelkvalme. Og det var høyst forunderlig å motta munkedrakten ved min ikledning i et sånt klima. Den drakten som sto for mine høyeste og mest jubelfylte forhåpning, satte meg i en slags symbolskontinuitet med forbrytere, men hvis handlinger hadde forårsaket usigelig og ofte uhelbredelig skade. Så simpelthen ved assosiasjon opplevde jeg en slags besmittelse og en nedarvet skam. Det var en refleks innad som ble bekreftet utad, da jeg som ung munk i ny og ne fikk øynene opp for hva andre så, da de satte øyne på meg som en representant for kirkens klerus. Omtrent 10 år etter min ikledning, da omfanget av overgrep begått av prester og ordensfolk i økende grad ble erkjent gjennom hele Europa, gikk jeg muntert en blå morgen oppover mot den romerske basilikaen Santa Maria Maggiore, underveis til en arbeidsdag på det orientalske institutt. Omtrent halvveis opp via Panisperna møtte jeg en middelaldrende kvinne som rolig overlagt spyttet meg i ansiktet. En ordentlig klyse. Jeg ante avgrunnen av raseri og sårethet som fremkalte hennes handling, og jeg tror jeg kunne forstå henne. Jeg kunne i alle fall føle sympati, og det kan jeg til denne dag. Jeg tenkte på den kvinnen forrige uke, da jeg på vei nordover med Dovrebanen satt der og leste Sauvé-rapporten. Jeg leste da følgende vitnesbyrd fra et misbruksoffer, som jeg vil få lov til å sitere. Drittsekken ødela enhver følelse av kjærlighet og medlidenhet i meg. Han etterlot meg funksjonshemmet i alt som har med kjærlighet å gjøre, ut av stand til å motta kjærlighet, ut av stand til å vise kjærlighet. Jeg har måttet late som. Men hva er vel et liv uten kjærlighet? Altså, Gud i himmelen, får en fryktelig anklage. Og vi snakker her om skade påført av en mann som skulle ha vært forvalter av udødelighetens legemiddel, som skulle ha vært en Kristi stedfortreder, bærer av barmhjertighet, helbredelse, tilgivelse, styrke og fred. Så det er ikke rart at en lavastrøm av sinne flyter svulmende.
Jeg vil i den forbindelse få gi et eksempel som ligger noen år tilbake. Mandag den 28. mai 2018, 4 dager etter Irlands folkeavstemning om abort, skrev John Waters, som er en ansett og etter min mening en høyst interessant irsk journalist, en kronikk for nettutgaven av tidsskriftet First Things. Det var en artikkel som bar overskriften «Irland, en nekrolog». Waters slapp løs sin sorg med en dramatisk lyrisk sans som er fullt verdig landets klassiske skaller. Han viser også et visst slektskap med de bibelske profeter. Og jeg vil få lov til å lese opp et par setninger. Han skrev: «Vil du besøke et sted hvor symptomene på vår tids sykdom nærmest har nådd sitt ytterste mål, ja da, kom til Irland. Du vil her finne en sivilisasjon i fritt fall som ved hvert åndedrett vil fornekte at en høyere myndighet finnes, et folk som nå har fordømt seg selv til å se bort fra Kristi kors, for ikke å hjemsøkes av hans sorg og raseri.» Og det er et slående uttrykk, hans sorg og raseri. Waters reflekterte over lovendringens brutale aspekt. Den irske grunnloven hadde inntil da erkjent, jeg siterer, «de ufødtes rett til liv og derved garantert, med lik respekt for morens rett til liv, at den ved lov vil respektere og så langt det lar seg gjøre i sine lover, beskytte og opprettholde denne rett.» Sitat slutt. Den paragrafen var, da Waters skrev, i ferd med å slettes. Og i stedet kom en som nøkteren slo fast: «Mulighet gis for at loven regulerer svangerskapsavbrytelse.» Så de erkjennelsen av de ufødtes rett til liv ble eliminert med et pennestrøk. Og barnet i morens liv stod redusert, som Waters uttrykte det, til intet annet enn eiendom. Mangt kunne sies om den lovendringen, men min hensikt her og nå er en annen. For det som interesserer meg er å fokusere på det som John Waters skrev den gangen i 2018 om motivasjonen bak avstemningens resultat. For det er en motivasjon som på langt nær angår bare Irland. Den angår hele Europa, ja, jeg vil si i stadig større grad hele verden. Og da vil jeg få lese nok en sterk paragraf. Waters skrev: «For første gang i historien har en nasjon stemt for å fjerne de ufødtes rett til liv. Det er en skrekkelig avgjørelse hvis offeret er de mest forsvarsløse, som hverken har røst eller ord. Og dette er det irske folks gjennomtenkte dom. Det er ikke som anstes en elitebeslutning påtvunget ved parlamentsdekret eller et rettslig fiat. Det irske folk er nå de lyksalige som knuser sine spede barn mot klippen.» Det er et sitat fra salmen, ikke sant? Fra salme 137. Jeg trenger knapt poengtere at vi her har med sterk retorikk å gjøre, og et utsagn som politisk nødvendigvis må kvalifiseres. Men som jeg sa innledningsvis, det dreier seg om et slags profetisk og et poetisk utstøt, en slags eksplosjon av sorg. Men det maner åpenbart til ettertanke at Irlands kampanje og avstemning den gangen hadde en så folkelig og endatil populistisk appell. Og at denne beslutningen ble hilst med musikk og dansing i gatene. Det er ikke en normal respons på en politisk beslutning. En så voldsom forandring og en så voldsom respons bygger på mer enn frigjøringspolitikk og politisk korrekthet.
Et vannskille som dette her vitner om sinne. Og det helt åpenbart hvem sinne rettet mot. Waters bemerket at et nøkkelelement i abortforkjempernes strategi går på å mobilisere motvilje mot katolisismen, noe som ikke var særlig vanskelig. Avstemningen, mener han, og det vel ikke helt urett, var delvis en provokasjon og et middel mot et mål som var å spytte kirken i ansiktet. Respons av denne art står for et merkelig, men ikke helt sjeldent syndrom, også i det private livet. Opprør mot autoritet som finner uttrykk ved selvskading, ja selv selvødeleggelse. Spørsmålet melder seg naturligvis, hvor kommer et så fryktelig sinne fra? Og svaret ikke vanskelig å finne. Kirkens troverdighet har gjennomgått et massivt sammenbrudd i Irland og globalt. Stadige nye åpenbaringer av misbruk, misbruk av makt, misbruk av status, seksuelt og voldelig misbruk, har drevet store deler av den irske nasjonen og mange andre nasjoner til å se på kirken med vemmelse, til å ville kaste av seg det katolske åk og fornekte en katolsk identitet. Et sekularistisk program ligger rede for hånden til å fylle det tomrom som oppstår. Den irske kirkens høyst diskrete nærvær under oppløpet til avstemningen den gang i 2018 lar seg vel kun forstå mot en sånn bakgrunn. Mange mente den gang at hva kirken enn gjorde eller sa, så ville det kun gjøre vondt enda verre. Slik at beste strategi var, for fritt å sitere Jesaja, å trekke seg innendørs, lukke døren og vente til vreden går forbi. Og vi kan kanskje tenke oss andre områder også, hvor kirken i de senere år har stått som kneblet, litt av samme grunn. Og det er en sørgelig tilstand for oss som katolikker å befinne oss i. Nei, den langt mer enn sørgelig, den utholdelig. Vi ryser ved å tenke at en prosess som den irske tok form på trass. Men det kirken som må svare for at trassigheten blitt så ekstrem, for det en reaksjon som forståelig og langt fra uberettiget. Jeg sier kirken må svare, hvilket betyr jeg, vi, må svare. Når misbrukstematikk kommer på bane, vil vi gjerne påpeke at saken også har en annen side, og det viktig. Vi minnes alle de gode, hellige prester og ordensfolk vi kjenner og har kjent. Alt det gode og konstruktive og vakre arbeid kirken gjør. Smerten som ligger i liv ødelagt av falske anklager. Og selvsagt det rett og viktig å huske alt det der. Men faktum forblir at misbruk og troløshet har fått epidemisk uttrykk. En kan ha følelsen av å være omgitt av tidsinnstilte bomber når land etter land utgir dokumentasjon som bærer vitnesbyrd om skam og smerte ut fra skremmende lignende premisser. Så vi omtaler et systemisk mønster. Omfanget av denne mørke skyggen gedigent, og det kan se ut til at det siste halve århundre, kirkelig sett, det siste halve århundre som ved dets begynnelse ble hilst som demringen av en ny pinse, vil huskes som en frafallets tid.
Jeg prøver ikke å være unødig apokalyptisk. Men vi får, tror jeg, kalle en spade en spade. Ikke minst for deretter å kunne sette ord på oppgaven som venter på oss. For visst har vi en oppgave, og en vesentlig, håpefull og konstruktiv oppgave. Personlig er jeg sikker på at det er vesentlig å tolke denne krisen også, jeg sier ikke utelukkende, men også i et teologisk perspektiv, og å formulere en teologisk respons, det vil si en praktisk respons. Nøyaktig kartlegging er et gode. Juridiske og strafferettslige reformer er et gode. Omsorg for ofre er en nødvendighet. Det er et gode at vi nå i kirken har klare prosedyrer for saksbehandling, det være seg ganske enkelt ved mistanke. Og det er et gode at vi setter ord på en råte som alt for lenge har spredd seg fortiet. Allikevel, skal vi hanskes med krisen som troende, så trengs enda mer. For vi står ikke bare overfor kriminalitet, vi konfronterer en oppsamling av synd. Vi vet at synd kan tilgis, vi erfarer at synd kan tilgis. Og kirken har alltid lært ut fra skriften at Herren tilgir raskt. Hver dag offres messen verden over til syndenes forlatelse. Men det at synd er tilgitt, betyr ikke at skade voldt av synd automatisk forsvinner, verken når det gjelder synderen eller andre som er rammet av hans eller hennes synd. For handlinger og valg har følger. Ofte består behov for reparasjon og renselse i dette livet, eller også i det neste. Teologien snakker i den forbindelse litt innviklet om den timelige straff som hefter ved allerede tilgitt synd. Og det er skjærsildens mysterium, som der blir litt formulistisk uttrykt. Selv finner jeg skriftens uttrykk om syndens sold av stor nytte. Og vi vet vel alle hva den solden står for av erfaring, på mindre eller større vis. Vi vet at en synd begått etterlater seg et sår på sjelen, og at vi over tid, kanskje over lang tid, må fortsette å øse Guds nådes balsam over det såret, også etter at synden er forsonet ved absolusjon. Jo alvorligere synden er, jo mer infisert vil såret være, og jo lengre tid vil det trenge for å leges. Å være katolikk i dag, mener jeg, og det er ikke en mening som jeg på noen måte pålegger dere, men det er min oppfatning, både ut fra min egen erfaring og ut fra erfaring til mennesker jeg treffer. Å være katolikk i dag er å leve innenfor et verkesår. Et sår som skriker etter å leges. Og spørsmålet er, hvem tar ansvar for det såret? Hvem tar ansvar for å holde det frem for Gud, slik at kroppen over tid kan få full helse tilbake? For å forklare hva jeg mener med det, og ikke virke altfor mystisk, så vil jeg trekke en historisk parallell. Tenk tilbake på begynnelsen av 1800-tallet. I kjølvannet av den franske revolusjonen og uhyrligheter som var blitt begått i Frankrikes navn,
kastet franske katolikker seg på kne. De ba om tilgivelse på nasjonens vegne. Det store monumentet over angeren som den gang vellet frem, er den hvite hellige hjertebasilikaen på Montmartre, som ble bygd presist for det formål. Og hvis man vil ha det bevist, så er det bare å ta seg en tur dit, eller finne et bilde på internett, og se innskriften tegnet med gullbokstaver oppunder kirketaket i apsis, som forkynner kirkens budskap og funksjon. Der står det «Sacratissimo cordi Jesu, Gallia penitens devota et grata». Med andre ord, fra et botferdig, hengivent, takknemlig Frankrike til Jesu aller helligste hjerte. Basilikaen ble til som et botspant, som et rom som skulle være vigslet uavbrutt bønn foran alterets sakrament, synliggjørelsen av to farmakon Athanasias, udødelighetens legemiddel, for på den måten å nedkalle Jesu eukaristiske helbredende nåde over et radbruket land. Budskapet som basilikaen formidlet utad, ble utlevd personlig som et inderlig mysterium og offer av utallige kristne. 1800-tallets åndelighet, og det strakte seg også langt inn i det 19. århundre, var preget av, det vil si det 20. århundre, 1900-tallet, var preget av en sterk botsimpuls, av ønske om å gjøre opp for, og ved Kristi nåde godtgjøre, blasfemiske forbrytelser. Og vi vil aldri helt og fullt begripe oppblomstringen av ordensliv, for eksempel, i kjølvannet av revolusjonen, hvis vi ikke har dette aspektet for øye. Og vi vil heller ikke skjønne gløden i det 19. århundres mystikk, som jo har betinget på veldig mange måter vår egen, ikke så alt for fjerne fortidsreligiøse sensibilitet. Paulus' mystiske ord om å fullføre det som mangler i Kristi lidelse ble oppfattet av veldig mange som et personlig kall. Kristi offer, åpenbart, ble brakt på Golgata en gang for alle, og er fullkomment. Men det er ikke derved avsluttet. Det utspilles som nærværende og reelt innen kirken Kristi legeme. Pascal på 1600-tallet skrev i sine tanker: Kristus forblir på korset inntil verdens ende. Det er ikke en tid som vi skal slumre bort. Mange gode, fromme, rene troende tok på seg oppgaven av å sone i Kristus for det andre hadde forbrutt, for på den måten å bli redskaper for helbredelse. Tenk på Thérèse Lisieux. Tenk på trappistenes orden, for den saks skyld, som ble viet til Jesu aller helligste hjerte. Kallet til å være munk eller nonne ble forstått som beredskap til å ta på seg et fragment av den bør som Kristi bærer, for slik å trøste hans hellige hjerte såret for vår skyld. For oss postmoderne og fryktelig sofistikerte mennesker, så kan et slikt utsyn virke fjernt og kanskje litt pinlig.
Vi leser Bibelen og tradisjonen litt selektivt i så henseende. Eneste ekko vi kanskje hører fra tid til annen, sånn eksplisitt, er litaniet, kjent som Laudes Divine, utformet i 1797 av den italienske jesuiten Luigi Felici som godtgjøring for Guds bespottelse. Så han tok rett og slett de hellige navn og de mysterier som ble brukt som eksplisitter på gatene i Napoli, og gjorde dem om til et litani som kunne fremføres til bot. Og det dukker gjerne opp ennå til sakramentandakt. Så som sagt, det er en form, det er en tenkemåte som kan virke fjern, men jeg vil foreslå at vi ikke skal ta alt for lett på denne formen for fromhet. Den hviler på solid grunnlag. I messen så ber vi Guds lam som tar bort verdens synder. Men før synd tas bort, så må den bæres. Da jeg tidligere i høst var på reise i Polen, ble jeg slått av et hyppig forekommende motiv i kirkekunsten der. Stadig så jeg motivet av den ydmykede Kristus lenket til en påle i påvente av piskeslagene i Herodes pretorium. Og det er interessant at nettopp det motivet spilte en viktig rolle i Teresa Avilas annen omvendelse, da hun i 40 års alder fikk hjertets innsikt, som hun alltid hadde hatt med hodet, men hjertets innsikt i hva det vil si at Guds sønn led for vår skyld. Og det er et motiv, kanskje, vi kunne trenge å gjenoppdage i vår tid og for vår tid. For det peker mot korsets virkelighet, som er strukturelt innebygd i eukaristien. Det seierrike Guds lam er uatskillelig fra offerlammet, lammet som bærer verdens synder, og som vi med Johannes sier vi vil følge, hvor enn det går. Jeg vil, hvis jeg får lov til avslutning, dele en indre overbevisning. Og den er helt enkel. Jeg tror at det er et enormt bærearbeid som venter oss i kirkene i dag. Et arbeid som må utføres traust og ydmykt, taust og ydmykt i det skjulte. Jeg tror denne formen for bæring, forenet med Kristus, er en betingelse for helbredelse. At vi kollektivt, som lemmer på Kristi kropp, tar denne smerten på oss. I vissheten om, håpet i visshet, at selv dette her kan forvandles. Jeg tror det er en oppgave som gjelder oss alle, men i særlig grad dem av oss som i kraft av hellige løfter til ordensliv, preste eller bispetjeneste, vil leve nær kirkens hjerte, som er Kristi hjerte, Kristi gjennomborede hjerte, barmhjertighetens kilde. For barmhjertigheten er ikke harmløs. Den utøses over oss i Jesu blod. Vil vi snakke om livet i Kristus, som vi vil, da er dette et aspekt som har sin vesentlige rolle å spille, vil jeg foreslå. Så da spørs det. Er vi rede til å ta dette her inn over oss for Kristi kjærlighets skyld og i Kristi kjærlighet? Er vårt hjerte åpent nok, oppmerksomt nok, sårbart nok til å høre lidendes nødrop
og til å kjenne deres smerte. Er vår sans for kirkens hellighet sterk nok til at vi sjokkeres av syndens skandalon og beveges til å gjøre bot for kroppens helses skyld, og at vi arbeider utrøttelig på vår egen omvendelse? Vil vi omvendes for å kunne si: det er ikke lenger jeg som lever, men Kristus som lever i meg? Spørsmål som disse er vesentlige nå hvis vi vil opprettholde den vertikale, loddrette aksen i kirkens liv som bestemmende. Og hva er vel kirken uten en vertikal og loddrett akse? Den er et humanitært kaffeslabberas, hvilket i seg selv er en helt utmerket ting, men neppe et fenomen som kan nære våre liv, styrke vårt håp, foredle vår glede og gi oss en forventningsfull holdning av mot og fred og sågar av glede i møte med døden, slik vi møtte den hos Per Bonduel innledningsvis, som sa: det er ikke noe som er vakrere enn en kristen død. Min død vil være min siste og endelige kristne handling. For vi vet jo det at livet og døden i Kristus, det kommer ikke seilende på ei fjøl. Ingen vinner frem til den evige ro som seg ei veldig fremtrenger. Guds sønn ble menneske ikke for å gi oss sukkertøy, men for å frelse verden. Og når vi ser på verden i dag, hersker liten tvil om at det formålet fremdeles er sårt tiltrengt. Hvorvidt Kristi helbredende kraft, uttrykt i det eukaristiske mysterium, får utfolde seg forvandlende, vil i stor grad avhenge av oss som han har kalt til å leve som lemme på hans legeme. Og hva for en salighet det er! Det vil avhenge av hvordan vi forvalter den nåde som er oss gitt, og hvordan vi svarer på vårt oppdrag. For et oppdrag, det har vi alle sammen. Det Nye Testamentet, og derved hele den bibelske åpenbaring, slutter med og kulminerer i en vidunderlig beskrivelse av elvene som flommer fra lammets trone ut til verdens ende. Elvene omgis av trær som bærer uforgjengelig frukt, og trærnes blader bærer legedom for folkene. Vil vi la våre liv og vår død være elveløp for denne helbredende flod, slik at den ved oss får nå frem til jordens vannløse strøk og de uttørrede hjerter? Profeten på Patmos konkluderer sin bok med et rungende amen, som betyr: sånn skal det skje. Så la det likeledes få siste ordet her i kveld. Takk.